vi fikk et rom hver da, vi kurstyret, holdt på å si. Veldig fin seng, veldig myk og god. Utsikten litt bedre enn siste gang. Ikke noen parkering her, selv om det er en bil her nede, men fortsatt ikke noen parkering. Men været er ikke så veldig lovende heller da. Men jeg håper det blir bra for flyvesessionen min senere. Ja, det er et veldig fint rom, kjempeprenett. Med alt jeg trenger, litt snacks og litt sånn her god drikke, og det aller beste er denne drikka. Wow! Ja, så vi har hatt møter helt siden vi kom frem, som var sånn cirka ett, spiste lunsj, nå klokka fire. Har sittet på det styrerommet hele tiden og hatt møter. Nå fikk vi endelig en pause i 15 minutter cirka, så jeg har vært på do, så har jeg... Ja, du ser, løsne opp skjorta og slappe litt av. Så skal vi ned igjen og ha flere møter, da vi skal planlegge kurs til april og høsten, ja, som vi skal holde. Jeg synes det er gøy å stå på scenen. Alder? 16. Jeg vil vise frem min sjanger, musikalsjanger, for det er veldig få folk som ser og hører på det, dessverre. Ja, det er veldig fint for ungdom, det var det jeg skulle prøve å si. At vi får liksom vise oss frem og fokusere mye mer på kunst enn bare håndball og fotball og sånt. Det er gøy det også, da. Nå skal Gulli sminke seg. Det blir bra.